sølv på påsen. Hva? Hun hadde sølv på påsen. Ja. Smakte A ikke kaka? Jo da. Er det kaldt? Fryser du? Ja. Vi kan vel sitte en stund til. Ja. Det er bare en bil her oppe nå. Bare en bil i markveien. Ja. Se den lille som kommer der. Og helledussen. Og så lita. Nå skinner sola på oss. Ja, den gjør det. Mitsubishi. Det står det på dashen der. Ja, det er bra bil, det. Mitsubishi. Kjenner du noen som har hatt Mitsubishi? Å nei, men hva sto det på bilen vår av? Mitsubishi. Vi hadde Mitsubishi, vi. Åpebra. Åssen merke sto det på bilen hans? Det var Mitsubishi, det. Ja. Å, kom her da. Sett deg godt inn. Lenger inn. Litt til. Kommer beina. Du har lite. Lite på meg, ja.